Jeg har besøkt både Viken skog og Treklyngen før, og har jo Follum da, som betyr veldig mye for den regionen her. Og det er jo flott å se da, at de prosjektene både Viken skog og Treklyngen snakket om på mange år siden, det er man i gang med å realisere. At det kan bli en investeringsportefølje på 15 milliarder, treforedling, bio, men også tenke sirkulær økonomi, omtre som er inkludert der. Det er arbeidsplasser, det er innovasjon, det er... Den kan bli en av verdens fremste kompetansemiljøer på dette, så det gjør meg stolt som er fra Oslo Buskerud. Så det er jo det vi har snakket om hele veien, at det er viktig å satse på treindustri, og det får man jo til her. Og da er det jo viktig at politikerne stiller opp, da. Og her har jeg fått mange innspill på hvordan kan man sørge for raskere prosesser. Det er jo viktig da, hvis du skal få internasjonale aktører til å investere milliarder i Norge, så må de vite at du har myndighetene på lag, og det må vi ta med oss, for det handler om rammevilkår. Er det noe konkret du kan gjøre da? Absolutt. Jeg møter jo disse statsrådene ny og ned, så det gjelder å viske de ørene og si at nå skjer det mye bra her. Og jeg vet jo at statsministeren og næringsministeren har jo også vært og besøkt dette området. Og det er også viktig å gi støtte. For det er jo det som gjør at Norge lykkes, det er jo dette med trepartsmodellen. At myndighetene sammen med næringslivet og lokalsamfunnet får ting til i fellesskap. Saksbehandlingskapasiteten i direktoratene er en kjempeutfordring for oss i Viken skog. Hva kan du og dere på Stortinget gjøre for at dette ikke skal bli en hindring for prosjektet med Billerud? Ja, og det tror jeg er utrolig viktig da. Og jeg møter jo mange lokalsamfunn og engasjement, og det mange tar opp er jo at skal vi få internasjonale investorer til å satse på i Norge, så må man vite at ting går raskt for seg. Selvfølgelig innenfor kvalitetssikre rammer. Så jeg kommer til å ta med meg de innspillene jeg har fått. Det er jo litt av formålet med at jeg bruker mye tid på å være ute og møte lokalsamfunn, og selvfølgelig snakke med mine statsråder om det. Jeg tar med. Kan du ta med deg? Til lomma. Å, den er fine.